skeptisk for å filme meg. Jeg går for mat. Hvor er vi igjen da? Sarpsborg. Faen, det renner ifra meg her. Det er en jævlig grisbøy. Jeg har kjøpt McFlurry. Overrask meg. Se her da. Skeptisk på det som oppi der, for å si det sånn. Per nå var jeg prøver å spise Mac-en-mat. Helt alene. Får jeg til? Nei. Se da. Hva tar vi da? Hva er det for noe? Sammenligne. Skeptisk.